Kjære venner, gratulerer med dagen. Det utrolig flott å se så mange mennesker her i dag. På denne dagen for å markere solidaritet mellom arbeidsfolk i alle land og alle verdensdeler. Dere, det nå 5 år siden den forferdelige ulykken i Bangladesh og Rana Plaza. 1138 mennesker omkom da bygningen som huset tekstilfabrikker, banker og butikker kollapset. Dere, sånn ser et utrygt arbeidsliv ut. Sånn ser et arbeidsliv uten fagforeninger ut, uten arbeidsmiljølover og uten maktfordeling. Mange av våre arbeidskamerater rundt i verden har ennå en lang vei å gå for å oppnå et trygt arbeidsliv for alle. Fortsatt slåss tekstilarbeiderne i Bangladesh for å få selskapene til å ta helse og sikkerhet på alvor. Og denne kampen kjenner vi jo fra vår egen historie. Fyrstikkarbeiderne på Helsfyr som sleit seg ut i fosfordampen som var helseskadelig. Tømmerfløterne i Østerdalen som måtte danse etter arbeidsgiveras pipe ute på tømmerstokkene med livet som innsats. Eller gruvarbeiderne i Sulitjelma som måtte ut på isen for å danne fagforening fordi bedriften eide alt land på stedet. Dere, sammen har vi bygget det gode arbeidslivet stein på stein. Vi har bygget fagforeninger. Vi har bygget fagforeninger som ga oss styrke. Styrken ga oss makt, og makta gav rettferdighet. Og målet, dere, målet var et trygt arbeidsliv for alle. Og de fleste av oss har det. De fleste av oss har et trygt arbeidsliv, trygge jobber og trygghet i jobben. Men alt ikke som det skal i norsk arbeidsliv. Forrige høst så var jeg ute og møtte modige polske kamerater i Norse Production på Sekkingstad utenfor Bergen. De streiket for å få tariffavtale. Vi stiller ikke store krav. Vi vil bare bli behandlet på samme måte som norske arbeidstakere, sa de. De vant den kampen, men bare for å oppleve at bedriften ble lagt ned og startet opp igjen uten tariffavtale og uten fagorganiserte. Og på byggeplassene her i byen opplever folk at faste, trygge jobber blir erstattet med innleie, ringevakter og nulltimerskontrakter. Sosial dumping har blitt det største hindret for et trygt arbeidsliv. Ikke bare for våre brødre og søstre som har kommet hit for å arbeide, og som opplever å bli utnyttet på det groveste. Nei, sosial dumping angår nemlig ikke bare dem det rammer. Det angår oss alle. Fordi et anstendig arbeidsliv, det selve grunnmuren i velferdsstaten. Og det handler om den tilliten vi har til hverandre i det norske samfunnet. Når du rokker ved dette, så truer det fellesskapet som samfunnet vårt bygget på. Sosial dumping, innleie, midlertidighet gjør arbeidslivet utrygt. Og et slikt arbeidsliv, det møter ikke morgendagens utfordringer. Digitalisering, internasjonal konkurranse, det kommer til å kreve mer av oss alle. Mer kompetanse, mer samarbeid, et organisert arbeidsliv. Og dere, vårt svar på sosial dumping,
kommer aldri til å være å stenge grensene. Nei, vårt svar skal være å heve kravene til hva et trygt arbeidsliv skal være. Vårt svar, kjære venner, solidaritet. Økende forskjeller truer nå med å rive bort samfunnssolidariteten og tilliten mellom folk, både i Norge og ute i verden. Siden 2013 så har nordmenn som tjener mer enn 10 millioner kroner, har fått 100 ganger mer i skattekutt enn de som tjener lite. Og når vi vet at de 85 rikeste personene i verden eier like mye som den fattigste halvparten, da det noe alvorlig fatt. Verden og de har kalt årets 1. mai-aksjon «Vi står sammen mot ulikhet». Jeg håper alle her vil gi et bidrag til denne viktige aksjonen. Kjære venner, i kampen mot sosial dumping, løsarbeid, mot økte forskjeller, så vet vi at arbeiderbevegelsens styrke ligger i vårt antall. Det ligger i vår representativitet, det ligger i vårt samhold. Og vårt viktigste verktøy, det at vi har tillitsvalgte, vi har sterke fagforeninger, vi har tariffavtaler, vi har faste ansettelser og trygge jobber. Men styrken vår ligger også i at vi klarer å forene faglig kamp med politisk kamp. Som i denne byen, hvor venstresiden erobret makta ved forrige kommunevalg. Og det har vi jammen merket resultater av. Sterkere satse på skoler, på omsorg, på barnehager. Kommunen har tatt tilbake privatiserte sykehjem, privatisert søppelhenting, ja, Hafslund også. Arvesølle, selve pengemaskinen, som høyresiden solgte på billigsalg. Men ikke minst, byrådet under Raimonds ledelse har satt en høyere standard for firmaene som skal levere til Oslo kommune. Nå stilles det krav til lærlinger. Nå stilles det krav om at skatter og avgifter skal vært betalt. Nå stilles det krav om færre ledd i kontraktskjeden. Og nå stilles det krav om ordnet og ryddige forhold. I kommune etter kommune, hvor venstresiden pådrivere, så stilles det høyere krav til de som skal levere tjenester til kommunen. Dere, sammen så bygger vi solidariske kommuner med trygge arbeidsplasser for alle. Og jeg kan love deg, Raimond, at vi skal gjøre vårt for at det rødgrønne byrådet også skal fortsette etter valget neste år. Kjære venner, i går kveld, 10 minutter før fristen, så kom forbundene i kommunesektoren til enighet med KS om et tariffoppgjør som gir økt kjøpekraft for medlemmene, som gir uttelling for kompetanse og som utjevner forskjeller mellom kvinner og menn. Det viser styrkene i fagbevegelsen, og våre tillitsvalgte har gjort en kjempejobb. Tidligere, ja, det fortjener applaus. Tidligere så har de også forhandlet fram en ny pensjonsavtale for offentlig sektor, som gjør at også dagens unge kan se fram til en pensjon å leve av. Og nå skal medlemmene få lov til å si sin mening. I privat sektor så har vi bak oss et tariffoppgjør der vi økte kjøpekraften, mest for de lavt lønte. Vi tetta høl i AFP-ordningen, vi sikra sliterne i arbeidslivet, og vi fikk på plass kraftfulle tiltak mot sosial dumping i industrien. Men vi har fortsatt viktige kamper foran oss. Dagens tjenestepensjon i privat sektor rammer usosialt. Mange av dem som jobber deltid, som jobber i små brøker og som bare har midlertidige stillinger, får en dårligere opptjening enn mange andre. Men arbeiderbevegelsens styrke ligger nettopp i at vi har både en faglig og en politisk arm. Nå har
Arbeiderpartiet, SV lagt inn forslag om å lovfeste pensjon fra første krone. Og jeg kan love dere at hvis dette forslaget ikke får flertall når det behandles i Stortinget til høsten, ja, da skal vi minne alle LOs 925 000 medlemmer på hva som står på spill ved neste stortingsvalg. Ingen skal da være i tvil om at en stemme til de rødgrønne partiene, det er en stemme for full pensjonsopptjening fra første krone. Sånn vinner arbeiderbevegelsen seire i dette landet. Når faglig kamp, politisk kamp går hand i hand. Sammen skal vi vinne nye seire. Sammen skal vi slå ned på sosial dumping, ulovlig innleie og løsarbeid. Sammen skal vi bygge et rødere og grønnere Norge med et trygt arbeidsliv for alle. Gratulerer med dagen. Tusen takk for meg. Før vi runder av, minner om at etter toget klokka 14.30 er en minnemarkering for Osvald-sabotørene og de fallende fra NSB ved Østbanehallen. Og deretter klokka 15.30 markering for Pelle-sabotørene på Aker Brygge, like ved Nesoddbåtene. Det blir satt opp buss fra Østbanehallen til Aker Brygge. Tirsdag 2. mai markerer vi 100-årsdagen for at arbeidsfolk bokstavelig talt tok 8-timersdagen, med markering foran Stortinget klokka 17.00 og påfølgende arrangement på puben Jeger klokka 18.00. Sosialistisk kor, akkompagnert av Oslo Janitsar, leder an med Internasjonalen sammen med oss. Takk for oppmøtet på Youngstorget. Ha en fortsatt fin 1. mai!